Jeg vil bare begynne med å introdusere Ikke slå barn, så... Nei, jeg vet, jeg må... Ja, det går bra, det er bare elever og snakker. Dette er ikke noe spesielt intervju, dette er liksom sofa. Dette er liksom sofa-prat, da. Jeg vet det. Hei, velkommen tilbake til sofa-prat med Ikke slå barn. Jeg heter Obachi, og dette her er Elvis Mosu. Dere kjenner til han som fjeset til Ikke slå barn. Har du lyst til å bare introdusere deg kjapt for de som ikke kjenner til deg? Ja, mitt navn er Elvis Chimoso. Jeg er den generalen for Ikke slå barn worldwide, ikke sant? Vi har blitt faktisk en del av that global initiative to end the use of corporal punishment, both at home and at school. Så fint. Så hva er din rolle i Ikke slå barn? Jeg er den grunnleggende, eller det er meg som har funnet dette på Ikke slå barn. Fordi vi ser at det er mange barn som blir slått hvert år. Det er mange foreldre som bruker noe som heter oppdragevold, eller fysisk avtraffelse i barneoppdragelse, for å si det på godt norsk. Ikke sant? People who still beat their children. Mange av oss kommer fra kulturer hvor det praktiseres enda, og så kommer de til Norge og så skjønner de ikke at vi gjør ikke det i Norge, vi slår ikke barn lenger. Og der kommer barnevern. Og der kommer politi. Og med barnevern så vet du, det blir stress også. Helt det. Det blir stress, sånn det sier de sangen. Hvor lenge har du drevet dette prosjektet? Eller drevet dette initiativet da? Ja, veldig god. Et godt spørsmål. Vet du, jeg må først da takke våre sponsorer da. Og Bovdir, barn og familiedirektoriet, tusen takk for at dere har støttet oss. Og til andre i Norge som har gjort det, for nå har vi holdt på i 6 år. Ja, wow. Og du vet, dette er min holdning, dette er med å få folk til å slutte å bruke elementer som må bekjempes og forkastes. Det tar tid. Ja. Så derfor vi trenger flere sponsorer også, vi må det. Dette er det eneste Ikke slå barn kampanjer på sosiale medier, og der håper vi da at foreldre skal få god råd, for vi vet at foreldrene de elskes. Barna sine. Ja, de gjør det. De gjør det. Men vi ønsker å vise dem at vold er ikke kjærlighet. Ja, det er riktig. Og hva vil du si er målet for prosjektet denne sommeren i 2022? Nå er det sommer igjen da! Yeah, thanks God, it's summer! Og nå skal alle reise med barna. Yeah. Og da kan disse barna noen ganger bli urolige også, og utfordre vår tålmodighet. Men det vi skjønner, at det vi ønsker denne sommer, at vi skal ha en sommer uten vold. Yeah. Sommer hvor barn skal leke med mamma og pappa og få det seg trygg og bli ikke slått. Vi ønsker ikke flere barnevernsaker på grunn av bruk av såkalt oppdragevold. Det er oppdraget forferdelig ord. Ja, det er faktisk det. Det er det. Men for å runde det helt til slutt av, hva vil du si er din livsdrøm i forhold til kanskje prosjektet eller din liksom ambisjon i livet da? Herregud, dette elsker jeg. Vet du hva? Jeg ønsker og jeg drømmer om en verden uten krig. Med kjærlighet. Hvor vi elsker mennesker som de er. Hvor vi skal være gode folk, vet du. Ta vare på hverandre. Ikke rasisme. Ikke diskriminering. Basert på kjønn, etnisitet, seksuell legning, utdannelsenivå, sosialt nivå. Vi skal skape en verden hvor det er bare kjærlighet. Og det er mulig også. Ikke tenk på alle de fangskapene som skjer rundt oss. Og det er mitt livsdrøm. Jeg kommer til å kjempe for en verden hvor kjærlighet er det som styrer oss. Veldig, veldig godt svar der. Så, ikke slå barn, hva som styrer! Du er enig, kan du ikke være enig? Se da. Visste du at de fleste som blir slått av sine foreldre er de som er litt mindre heldige? Det er ikke så lett når man mister alt av temperamentet sitt.
Men vær så snill, aldri slå barnet ditt. Hvis du slår barn, så kan du miste dem. De vil miste en mulighet om å gro sitt beste jeg. Det beste på meg, for det beste på meg.